Hvor er alle sammen? Åh, de dro nå nettopp. De skulle visst hjem for å delta i julefeiring med familien. Hva med Kanna? Følger Saika og Jen. Hmm. Skal du ta deg et bad? Eller vil du legge deg med en gang? Nei, siden det er jul har jeg andre planer. Ja? Fantastisk utsikt! Er du ikke kald? Nei, det går fint. Det er ikke så ofte at du foreslår å gå og se på nattehimmelen. Ikke det? Forresten, Kobayashi! Vær så god! Nei, men er det en julegave? Ja! Jeg skaffet deg medisiner som skal være veldig bra mot ryggsmerter. Seriøst? Det passer jo perfekt! Det er en sjelden og verdifull gjenstand fra vår verden. Hvis du maler den opp og bruker den på ryggen, så funker den fort. Åh. Vet du hva? Jeg var skikkelig bekymret i dag. Hvorfor har du vært bekymret? Jo, for å være ærlig, ble jeg skikkelig satt ut da jeg så på stykket. Jeg lurte konstant på om jeg skulle hoppe inn og stoppe dere. Men så innså jeg at alle likte det. Du har vært skikkelig flink. Takk! Og... Det ble visst en hvit jul. Ja, og nå er det min tur til å gi deg julegave. Hva er det? Vær så god! God jul, Toru. Frøken Kobayashi!